Radijus. Nå stender vi altså på Lade fotballbane. Det er da, vi følger en kamp mellom Strindheim og Tille. Det er nå akkurat 3-3. Det er da Jan Sverre som sendte inn oppdrag om at de trengte en human app på sidelinja for å være litt heiegjeng, også for å gi dem litt oppmerksomhet etter kampen. Det står nå fortsatt 3-3, og det er 4-3, det er 4-3! Til Strindheim, det er helt utrolig for en skåring! Så du den perla? Riktig min app! Fantastisk ute her, altså. Gimmel C! Gimmel R! Gimmel I! Gimmel N! Gimmel D! Gimmel H! Gimmel E! Gimmel I! Gimmel M! Hva blir det? Strindheim! En gang til! Strindheim! Siste gang! Strindheim! Fantastisk engasjement her på sidelinja. Og nå skal vi høre med gulljentene her. Hva synes dere om kampen i dag? Bra. Bra. Er du fornøyd? Ja. Du sto jo en kjempekamp i mål. Takk. Ja, det var helt fabelaktig. Tusen takk. Var det gøy å spille? Ja. Ja. Hva synes du var kjekkest med den kampen her da? Jeg vet ikke. Du spilte i hvert fall en fabelaktig fotballkamp. Og det gjorde dere andre også. Nå har dere merket i heiinga på sidelinja? Ja. Strindheim! Strindheim! Vi kom, vi heier på Strindheim. De vant, og vi skal videre!